Det er fantastisk flott å se så mange i bakken. Hjertelig velkomne og god fornøyelse. Gamle gravhauger er grundig vrengde. Losnegård Rolfen har granska og vrengt deg. Fritjof Kraftkar og alle hans drenge. Nyss komne ordkista, men mykje de vil si. Gamle kong Bele har òg lege lenge, men er ikkje vrong og seier slett ikkje nei. Eg kan ikkje stogge krafta frå sorgens djup. Jeg kan ikke stogge den krafta til kjærleik, til hat og til død. Fritjof og Ingebjørg, elskerar og dødsens fiender. Så, gulormringen. Anna! Ingebjørg! Fritjof! Fritjof! Kå? Nå er det min! Nå er det min! Nå er det min! Såg? Hva gjør du? Ingenting! Ingenting! Kom og leik med oss da! Oh, ja! Du, ta meg da! Ta meg da! Ta meg da! Ta meg. Jeg tok deg! Ha. Nå er du min! Min egen lille bandhund! Vær søt og snill! Og gjør som jeg vil, du min egen lille sekke på! Fagre dotter Ingebjørg. Prinsesse, jeg vet at du vokste opp her på Hildingseng i leik med denne fattige. Jeg får vel bare gå tilbake, jeg da, til sorgens djup. Jo, ingen her som ser meg nå når det er blitt kjærester, og ringen, den teker noe med meg. Sorg,